Hei, for en helg det skal bli Oslo Grand Prix-helgen, årets høydepunkt med jackpot-engang i V75 på lørdagen. Det betyr litt ekstra nerve, men også mye lekser, Anders. Ja, det voldsomt med lekser som må gjøres før denne helgen her. Nå det ikke bare det norske løpsarket vi må ta hensyn til. Vi må se på det danske, vi må se på det svenske, vi må inn på det tyske og det finske. Så det voldsomt med jobb, men det morsomt da, å se alle de gode hestene og spille om den gedigende potten. Kort fortalt, hva betyr den helgen her for dere aktive, Kai? Det betyr jo mye. Det jo masse fine hester. Det klart at det kanskje litt lite norsk trente og norsk fødte hester som ute på søndag, men vi må ha en sånn helg, og det fantastisk moro å se de fine hester som svensker, dansker, alt kommer med, så det er veldig, veldig moro. Torbjørn klør etter å si noe, så slipper det snart. Det rødt eller grønt som gjelder som vanlig. I den første avdelingen så det tett spilt mellom 5 Preston og 8 Ultimate Lindy, men 5 Preston rader opp mest spilt. Jeg begynner med rødt. Preston, han har jo hatt en voldsom utvikling og vært solid, gjør god løp hver eneste gang, men hvor han er herfra? Underpad Hanover, fortet sammen med Vidar Hoop, og jeg tror faktisk den kan lede løpet ganske lenge, og man litt bedre enn han var sist. Rødt fra meg også. Jeg tror det må på noen hester der. Jeg tror Underpaid Hanover var god sist. Den tror jeg kan lede lenge. Men jeg vil også ha med meg Peppe Simoni. Den satt dønn fast trea sist på Bjerke og var vel ikke som best på Skien. Men der tror jeg baneprofilen knekker den. Tror jeg har litt form, så den må tidlig med på bongen. Presten for tøft ute. Han møter alt for gode hester nå. Sist når han vant på Klosskogen, da var det Matchless og kompani som var med. Sist på Bjerke, da vinner Presten, men Valley High sitter stengt med alt igjen i ryggen, så dunderfin ut den dagen. Den er ikke rørt i det samme løpet. Ultimate Lindy mye betrodd, var sjansløs mot Pine News sist han møtte den i samme løpet. Så det sier sitt om løpet. Her må vi jakte smellen. Masse gode objekter, elendige favoritter. Ok, til den andre avdelingen. Marius Høytom gleder seg sikkert stort å kjøre 7 fot over benet som var knallsterkt på Biri sist. Jeg må trykke rødt på Marius og fot over benet denne gangen her. Jeg trykte grønt sist, men han gjorde en fantastisk løp sist gang. 13, 4, 5, 6 i dødens på Biri og var veldig, veldig god. Det er 1600 meter denne gangen her. Spor 7, det kan bli litt langt ut på vingen. Men jeg vil også ha med meg to X-faktor som de signaliserer at de kan kjøre i tet, skal kjøre i tet, og ja, den kan holde hele tiden. Jeg trykker grønt under tvil. Det finnes faktorer imot her, urutinert kusk, dårlig startspor, men det lukter fryktelig fart på dette løpet. Jeg tror ikke X-faktor får tet, for det tror jeg KLM by Midi Moon gjør. Det har fått et løp i kroppen i år. Det tror jeg helt sikkert har gjort godt. Se på Svanstedt-testen i år, at de trenger gjerne et løp før de er gode direkte ut. Det motbud i løpet, men sånn som Foto var benet var på Biri sist, gjentar den prestasjonen, blir fart, og han kommer sånn noenlunde riktig på det, så tror jeg han tar det til slutt. Han var helt enorm på Biri. Ja, hvis du tror at KLM Bayern Mini Moon sitter i tet, da jo løpet kjørt. Da ikke noe grunn til å bruke 5 øre på Foto var benet som står langt ute på bilvingen. Nei, det var ikke bra sist, men han brente alt kruttet på å kjøre fram tidlig. 40 meter tillegg på et langløp. Tet, sprintdistanse. Per-Oleg Midtfjell, KLM by Midi Moon vinner det løpet fra tet. Foto på benet kan havne langt ute på vingen. Han er ikke rask fra start. Havner 6.-7. par utvendig. Jeg tror det blir veldig vanskelig å hente det til slutt. Så holdepunktet, eller objekt i løpet, nummer 1 KLM by Midi Moon. Langt ute, nummer 7 Foto på benet. Jeg tror Foto på benet med en bedre innledningsvis enn han har vært. Skylappet på den hesten, så tror jeg han kommer til å satse alt det går fram. Det kan koste litt for å komme fram, men sånn som han har vært på slutten, så synes han har vært helt pervers. Men jeg sa det, det under tvil, for man må jo ha en banker, og det er det beste holdepunktet jeg kommer til i denne omgangen. Jeg synes det en veldig vrien V75-runde. Ja, litt temperatur i den andre avdelingen. Sånn skal det være i den tredje avdelingen. 7 Raffaksa er i rivende utvikling, og Romtveit da får på stallen nå. Rappfaksa, den har tillegg, litt hissig dame, ganske bra er nummer 7 Rappfaksa, men her er det også en god del bra hester. I fjor så vant STCC-faksa etter løpet fra tet, gikk 29 fra strek, og streken kan bli vanskelig å fange også i år. Lido Øko er den beste hesten i feltet. Joma Blekkan opp på den, synes den hesten gjorde et strålende løp sist, da hun nesten hentet igjen Solberg-gjela. Så en feilfri Lido Øko er førstevalget, men det er en god del bra hester med bak der. Mia Mollin er på vei oppover i form mot Tveit Mai.
bra kapasitet på den, så enten så blir det nummer 7, 11 Lido Øko, eller så det å jakte smellen også det løpet. Jeg garderer Rappfaksa som holder strålende form, bra heste, men Lomoda fra strek. Du sier at strekhesten ofte har bra sjanse til dette løpet. Skjønner på Vidar Hopp når man leser hva han uttaler I forkant her, at han har ambisjoner med den. Springer den 29 fra strek, så 40 meter bedre ute nå vis-a-vis for eksempel Arien, som vi møtte for ikke lenge siden. Jeg synes Lomode meget interessant, kun 6% av innsatsen på denne øyeblikket. Og det vel Vidar Hopps valg I løpet. Han vraker faktisk Rappfaksa for å kjøre en steindyp hest, og det verdt å merke seg. Det rødt fra Mayo. Jeg synes det veldig bra hester her. Hoppeløp, det aldri enkelt. Jeg må bare strø på masse hester. Det var greit. I den fjerde avdelingen så skal vi se litt på Stahl Hammere. De sender ut 28 hester vel på lørdag og søndag, og 5 Vota Buss blir favoritt I dette løpet. Jeg går imot Vota Buss. Det Frode Hammere kaller hesten? Ja, kaller det. Vota Buss. Han brukbar Vota Buss, men han støter på en god del bra hester I dette feltet her. Han vant greit på Sørlandet sist, men da fikk han dirigere, styre og stelle alt som han ville I front, og blir litt tøffere opplegg nå. Knut Bønster kommer dundrende med nummer 6, Ringo Mosebo. Da skal Vota Buss ha takk for maten. Hvor god den? Den bra, men jeg frykter kanskje at løpet litt I korteste laget. Det en hest som tåler tøffe opplegg, og han kan gå hele dagen. Ja, så trykker rødt. Ring og Moseborg var inn på danske løpsarkivet, samme som du har sett sikkert. Det ikke så mange løper siden han hentet lengde på Orali, altså. Orali, det en ordentlig flymaskin, og han har vært ute mot Laughing Stock og slått den. Se på de hestene han møter. Vota Buss gikk på Sørlandet. Han var første gang ut som Valak. Han gjorde en grei innsats. Jeg ble ikke imponert. Knut Mønster, når han kommer til å verke, I orden. Han jeg tror aldri han hadde dratt denne over til Norge hvis han ikke hadde hatt ambisjoner. Veldig lite spilt I øyeblikket. Jeg tror han får veldig mye spill på seg etter hvert. Mm. Det rødt fra meg også. Den kan jo, og Vota Buss kan jo også feile. Jeg vil ha med meg 1, 2, 6 og 8 I det løpet der. Det og klart, den til Knut Mønster også, den har, som Tormod sier, at han drar sikkert ikke den hit hvis han ikke nesten sikker på han skal vinne. Gutta har det klart for seg I den fjerde avdelingen. Favoritten vinner ikke. I den femte avdelingen så det med 2 Perfect Tabak. Feila I Norgesdebuten, vært suveren I 2 starter etterpå. Den får grønt fra meg. Stavmannsløp. Veldig bra form på hesten. Har gått 2 veldig fine løp, så jeg tror 2 Perfect Tabak vinner det løpet. Hva synes du kjapt om Morten A. Pedersen som kjører? Ja, han litt offensiv noen ganger, men han får litt fart I dem også, men hvis han får teten, så det I orden, tror jeg. Grønt også på Perfect Tabak fra meg. Glimrende startspor. Kusken har kunnet vinne 1 løp denne sesongen. Det var med Pirat Viva til 2,7 ganger penger. Og etter det så har Morten Pedersen kun kjørt dypinger. Jeg har nesten ikke kjørt en hest til under 10 ganger penger de siste par månedene. Morten Pedersen kjører bra. Perfekt startspor. Perfekt Tabak en hest som litt ekkel å kjøre. Litt komplisert kan den hesten være, men med tanke på motstanden, møter jo ingenting I løpet Perfekt Tabak, og han like god som han var på Bjerke da han vant der nest sist, og når han vant på Momerken sist, så det dønn I året når han går ferdigfett, og det satser jeg penger på. Et holdpunkt må vi ha, og for meg så blir det Perfekt Tabak. Ja, jeg trekker rødt da. Jeg gikk for foto på benene og går imot gutta på min side her. Hun blokkerer! Jeg gjør det. Altså, Perfekt Tabak har vært god. Det en komplett test. Allround går alle distanser. Jeg tror ikke han så veldig komplisert nå som han I året. Noe bra startspor. Men da, når du sier at han ikke møter hester, det jeg ikke enig I. Det finnes hester her som ikke rørt I spillet som ganske bra. Jeg tror det kan fort komme en smell etter løpet. En hest som Royal Chocolate endelig fått et bra startspor. Bare stått I 8, 11, 12 nå hver eneste gang. Bra startspor. Egentlig veldig bra hest. Concord V, sånn som den så ut I Bergen etter galopp sist. Så helt rå ut etter feltet. Hvis han tilbake på det nivå han hadde tidligere I vinter, så ble jeg ikke sjokket om han dukker opp. Clint Greenwood, hva kan den første gang ut hos Hammere? Han har den beste kusken. Jeg synes det interessant å gardere Perfekt Tabak, som blir kjempefavoritt. Grei analyse det. Vi skal over til den sjette avdelingen. 9 Aida Boko, 1 Onni Neffo, så å si likt spilt, men vi må forholde oss til nederlenderen. Kan vi satse cashen på Hugo Langeweg Junior? Ja, det kan vi. Hesten, den var inne og så på nå, vant... Løpsarkivet I Nederland, eller? Nei, det I Tyskland. Det på fra Gelsen trab.de, det heter, og der ligger alt ute fra Tyskland. Så bare gå inn og se på Aida Boko, nest sist,
Kjørte fram I dødens full kontroll til slutt. Sist så var det under strid med hesten. Gikk på 12-tallet, gikk dødens hele veien. Vinner til slutt med en lengde. Utrolig sterk. Står rygg på Buddy. Det kan bety litt grann trøbbel I og med at Buddy kan finne på å rote bak bilen. Men jeg håper den går feilfritt. Kommer seg ned bak hånden FO. Da det Trinitro som sitter utvendig. Og Langevek kan kjøre rett fram og kommer til å få et fint løpsopplegg derfra. De som står langt ute på bilviggen ikke av de kjappeste. Så jeg tror det løser seg perfekt for nummer 9, Aida Boko. Grønt fra meg, og Langevek kommer med veldig fine hester, og de gjør fryktelige prestasjoner på Bjerke noen ganger, synes jeg, så ni Aida Boko min banke for den dagen. Fryktelig grønne dere var I dag, var det? Hvorfor Grand Prix-modus nå? Små grønne menn, jeg har hørt om det. Jeg garderer på grunnlag av det Anders også sier, han har ryggen til Buddy, det kan stille dere litt til. One Defo, hvis han tilbake der han har vært, halve mellomattestene trener vel så bra nå som han gjorde når han vant på 12-tall tidligere. For den tet. Har han ikke kjørt med hesten etter at han var I Bergen sist? Sikkert. Han sier I hvert fall det. Men hvis han tilbake sånn som han har vært på sitt beste og går feilfritt, så Onin FO en kanonhest, det vet vi. På distansen, Broadway legs, veldig variabel. Skulle den ha en god dag, så også han fryktelig god. Vurderer den I og med at Aida Boko hamner bak I feltet, hamner bak I det på raske sommerbaner. Det viser seg hver lørdag nå, så det vanskelig å komme bakfra. Til finalen, nummer 2 Solvang Balder, vinnerhesten suste unna til overliggende seier I ny regi på Biri sist. Vinneren igjen. Rødt fra meg. Han var veldig god på Biri. Kanongod, men han går opp en klasse. Ny distanse. Og jeg ville hatt med meg 4, 5 og 13. Jeg trykker rødt det også på Solvang Balder, som skal være favoritt I løpet på prestasjonen sist. Men det ikke noe banker. Det en runde til denne gangen, men han slipper nok å åpne 21-fart første 500 for å få tet. Får han kjøre 28 første 1000 der og dirigere litt, så kan han vinne løpet. Men det kommer noen ordentlig gode bakfra. Mistenker at 13 fetteren til jeg godt forberedt. Solvang Balder skal ikke få en krona av meg. Det ingenting som tyder på at han skal vinne til løpet her over 3100 meter. Vært ute på 2-6 to ganger. Vant det ene løpet foran Jeppe Blesen og det laget der. Også var han ute mot Spang Jotroll. Slapp teten til den. Klarte ikke å henge med den inn. Det var siste av 2600 meter. Nå skal det sies at Rontveit har forbedret hesten kraftig. 3100 meter ikke noe pluss for Solvang Balder som støter på alt for gode hester I finalen og får et soleklart rødt og et klart kapp. Hvem vinner da? Nei, det løpet vidåpent. Det kan komme mye der. Det tre hester som har vunnet over fire hester som har vunnet over denne distansen tidligere. Det fetteren TG, det Tuxi Titan, det Spydeman Øko, og det hva den siste? Det Art Kjørvald. Det fire stykker som har vunnet over så lang distanse. Da vi gjennom da, de sju løpene Anders har klistergjerne. Vi skal gå til oversikten på de sju løpene og se hvem som har fått grønt lys fra panelet. Ja. Det jo to grønne da, på Perfect Tabak og ni Aida Boko. Det holder det for å få grønt lys. Det vinn på disse to, da man to holdepunkter. Fotova Bene får en halvsjans I den andre avdelingen. Kun Tormod som inne på det grønne feltet på Fotova Bene. Anders, litt spesielt den helgen Oslo Grand Prix på søndag, men også en ny V75, en felles en. Ja, og den det jo umulig enda mer jobb med, men det jo en kanonmeny på søndagen. De sju løpa der med så mange uromoment inni den samme potten, og sjansløse svensker også som skal være med og delta I potten og putte penger sine og gi det til oss nordmenn på søndag. Så det en strålende runde som vi ser fram imot, og løpene på Bjerke de holder meget høy klasse. Jeg tror Solvalla om 14 dager skal få store problemer med matchprogrammet til Ringlin og Helper. Gjort en kjempejobb på Bjerke, Tormod. Hvem vinner hovedløpet? OGP. Det tror jeg Maharaja gjør. Hvor langt unna, altså hva tenker du om å skulle kjørt Jara Boko, men når han skadet så går det jo ikke. Neida, det går jo ikke, så det klart det hadde vært moro å kjørt han, men når han skadet så får vi ikke gjort det, så vi får bare se på og glede oss over fine hester. Spesielt løp å kjøre? Ja, det klart det Det masse penger å kjøre om, og du kjører mot verdens beste hester, så det pirrer litt ekstra når du setter deg på vannet. Og sånn som det kokte på Bjerke I fjor da Jara Boko så ut som man skulle feste grep ut med oppløpet, jeg har ikke hørt det maken til lyd på banen. Jeg har vel ikke vært så sikker noen gang på at jeg skulle nesten klare å vinne Oslo Grand Prix når det var pigg I siste svingen der, men det bare litt ut til slutt. Vi lar det ligge. Søndagen kommer fortere enn vi aner, men først det lørdag. V75 Jackpot. Du kan vinne 15 millioner kroner. Følg oss I morgen, da det 12.30. V75 fra Stalsiden som gjelder. 13.15 livesending fra Bjerke på Arena med studio, hvor Stian Holmsvedt sjefen. Og så kan du få med deg høydepunkten også på TV Norge klokka 17.30. Ha en riktig fin helg og lykke til med spillet.